Det er hyggelig å kunne si hei til dere nok en gang. Det er varm sjokolade på gang her i dag, og det er jo absolutt det vi skal ha når vi sitter her i påsken. Det er varm sjokolade og solbærtoddy, og det er muffins til unga, og ja, det er stort sett det meste som fungerer ganske bra her. Vi skal ha en lang, omfattende sending i dag, ikke minst med et band jeg gleder meg fryktelig til å høre, som heter Jazz Crimes. De kommer fra Hønefoss. Og en av de som kjenner Jazz Crimes veldig godt, han står opp i bakken her og surrer og roter. Er du med oss, Petrus? Ja, da, her er jeg. Ja, det er bare å snakke det, vet du. Ja, det er så bra. Jeg står her oppe og er helt klar. Og på Øyerfjellet i Gudbrandsdalen så er det også Røde Kors Hjelpekors som er helt beredt. Nei, vi har ikke hatt noen ting, så vi var heldige. Øyerfjellet er veldig fint slik. Dette er veldig sjeldent eller at det går noe snøskred. Vi har vært borte at de tøller seg bort. Det kan forekomme. Ikke så vidt noe antydninger til leteaksjoner hender at det ikke er noe barn som ikke kommer inn på hytta slik. Og om det er rolig på skadefronten, stille med lærerskolen. Og kjøre opp løyper rundt omkring i fjellet. Tipper på at de har hatt mellom 20 og 30 turer så langt. Og er det da kjøring gjennom hele påska i tillegg? Ja, det er drose der vi kommer til torsdagen og fredagen. Da. Det er liksom stille. Og så. Det er 10 største parten nå. Mm. Og så er det en del som går hjem. Da. Og løypene i Øyerfjellet sørger hjelpekorpset for at er i ypperste stand. Løypene er veldig gode. Det er litt løst oppe på toppen. Sporene er litt løse akkurat nå, men det kommer til å sette seg kjempegodt selv i morgen. Og det kommer til å bli kanonføre resten av påska. Det betyr at folk kan se frem imot et godt og fast underlag å gli på. De kan se frem til et fantastisk skiføre i et fantastisk fjellområde. Ja, det er Røde Kors over hele landet. Det heter seg så at det er 1100 frivillige Norges Røde Kors hjelpekorps. Nå har du tatt deg turen ned til meg da, etter å ha sklidt ned bakken her på ryggkulen. Ja, men det gikk overraskende greit. Ja, det gjorde det altså. Du lever ikke noe knekte bein. Og... Nei, litt sår i ryggen, men det bør gå greit. Ja. Du, i dag så er det faktisk familietreff. Og så har jeg lagt merke til at dere har jo omtrent forskjellige etternavn hele gjengen. Jeg er sikker på at dere er i slekt. Ja, de sier noe så. Få ta noen DNA-tester med deg, kanskje. men det er noe engang sånn at i dag, altså vi har din far, som jo har påskekvisten hos oss, og så er han med som reporter fra Storefjell. Og i dag skal vi også få stifte en nærmere bekjennskap med din søster, men jeg tror vi skal få pappa igjen. Kom inn her, Roar. Du satt her ved siden av meg i sted, så jagde vi deg. For faren din, han er jo også en ganske erfaren mediamann, selv om han ikke jobber med det på 100% helt inn. Og du får sette deg ned, Roar. Sett deg opp i appelsin, du. Få plass. Ja. Du har tatt deg turen fra Golsfjellet over til Beitostølen, og så har du sett at sønnen din har debutert som programleder. Hvordan er det? Ja, jeg imponerte han, men han er jo klart, han har jo en større mulighet for å lære han da, i og med at han ikke er så gammel som meg. Det tar litt lengre tid for sånne gamlinger ute å få lære sånt nå. Nei, det har noe med intelligens her da. Ok da, unnskyld. Ja, da var vi ute igjen, ja. Ja, for du skjønner det at når vi kablet deg fra Gol opp hit forrige dagen, da du sto med denne legendariske kabelen, da lo vi godt, Petrus. Det var rart i det. Ja. Du, Petrus har jo vært med på veldig mye. Altså, han har vært skuespiller i 2, 3, 4 filmer, er ikke det riktig? Jo, ja, det har det blitt. Yes. Hvordan var det å være pappa da, når du liksom skjønte at han på den tiden hadde lyst til å gå den veien? Det er jo klart, det er jo en stolthet som ligger ibegynnet i gamle Olsen her, det må jeg nok innrømme. Han har gjort det veldig, veldig bra. Jeg har vært imponert av det han har fått til. Og altså det å jobbe i filmbransjen har jeg forstått at det er en tålmodighetsprøve. Mm. Jeg vet ikke hvor mange ganger du har sagt, åh, pappa, vet du hva, i dag har jeg gjort ingenting. Jeg bare sitter og venter og venter og venter. Og så tålmodighet, det har du lært. Og det er jo veldig bra. Nei, han har gjort det suverent. Men så var det jo et brudd på et tidspunkt hvor han fant ut at nei, det er ikke den veien jeg går likevel.
Og da hadde du faktisk halvannet år hjemme, hvor du konsoliderte stillingen og fant ut at nei, grafisk design, den veien skal jeg. Og da kan du egentlig fortelle mer om det. Det er ikke så mye å fortelle annet enn det at han er i ferd med utdanne seg til grafisk design. Og så er det sånn at du nå egentlig for første gang har jobbet ordentlig seriøst med TV. Hvordan synes du det har vært? Nei, det er vel som du har sagt til meg et par ganger, hvor du ikke har vært helt fornøyd om jeg kom med kabelen hengen utenfor og kveila opp og svil. Hva var det du kabelen hengen utenfor? Eller hva nå? Roar da! Men uansett, ja. Det har vært en bratt læringskurve for meg, det må jeg innrømme, fordi jeg har jo et radiofjes, for å si det på den måten, og jeg jobbet i radio i hevre og lasse år, og hatt det veldig mye gøy med det, men det er også plutselig da å tenke på at, ok, kamera, der var det rødlys på, den skal jeg bruke nå. Det er en helt annen måte å jobbe på, men det har vært utrolig gøy. En som er veldig flink til å synge, det er datteren din og din søster Nicoline. Hun sitter vel... Der er Nicoline, kom hit! Jeg tror... Prøver du å sitte deg ved siden av meg her da. Julia, kan du poste... Dette er min datter, så nå er det nesten veldig familiært her. Du er ikke datteren min. Ikke som jeg vet om, hvertfall. Nicoline, ja? Her har du pappa som har vært på TV, og brutteren som har vært på TV, og nå skal du på TV. Er det en særdeles kreativ familie, dette her? Ja, jeg vil påstå det. Det har jo alltid vært mye forskjellig som har foregått i heimen, både med tegning og synging og spilling og alt mulig rart. Så virkelig. Nå har du et band som heter Jazz Crimes. Kan du fortelle litt om det? Det startet i fjor med at vi fant ut at vi skulle prøve å ordne et lite konsept. Prøve å spille litt sammen og se hva vi fikk til. Endte opp og hadde en stor konsert på Bysand Amfi, som var smekkfull. Vi måtte bare ha en til. Bysalen Amfi, det er i Hønefoss for dere som ikke er helt lokalt kjent. Ja. Og så bare fant vi ut at det her er jo kjempegøy, vi må bare fortsette med det. Så vi har vært så heldige å få lov til å være her i dag også. Men det er jo, altså, gjennomsnittsalderen på de gutta du har med deg er en sånn 6-7 år gamle, det er en ung gjeng. Ja, fortell litt. Det er en ung gjeng. Ja. Nei, altså, vi er vel en gjeng på fra 18 til 22 har vi blitt nå, 21-22. Vet du hva, da skal du få lov til å ta med deg de gutta borti til scena, så skal jeg prate litt mer med brutteren og faderen. Det høres bra ut. Så skal vi høre hva dere skal, hva skal dere spille forresten? Vi skal spille en låt som heter Cups. Cups? Så det blir spennende, ja. Ja, det blir spennende, ok. Og da skal dere følge ganske nøye med på det fingerarbeidet, bare innta plassene, klar, snart ferdig, gå. Og dere gutter, nå skal vi liksom høre søsteren deres spille, og jeg har jo hørt det på prøven her sånn, jeg synes jo dette her er et kjempespennende band, men du synes jo ikke det. Nei, uffa meg. Nei, det er bare misunnelig, jeg får ikke være med, vet du. Ja, du er også en habil vokalist. Jeg har noe sunget litt i hvert fall. Men det er verre med fatteren, skjønner jeg. Ja, så vi skal vel ikke snakke så mye om det i det hele tatt, og jeg tror vi i hvert fall skal unngå å få det på TV. Ja, det er noen ting er mer logisk enn andre ting. Vi får håpe på at disse folka der borte er snart klar. For fra Hønefoss, en særdeles lovende, en særdeles dyktig gjeng, her har Jazz Crimes med Cups. I got my ticket for a long way run, 2 bottles of whiskey for the way, and I sure like some sweet company, and I'm leaving tomorrow, what do you say? Oh, and I'm gone, when I'm gone. You're gonna miss me when I'm gone. You're gonna miss me by my walk, you're gonna miss me by my talk, oh. You're gonna miss me when I'm gone. Shivers, but it's
I got my ticket for a long way run. Two bottles of whiskey for the way. And I sure would like some sweet company. And I'm leaving tomorrow, what you say? Ja, det er en ting som sier meg at der er det ganske viktig å kunne holde rytmen. Vi skal en liten tur ut på ski, og så er det to karer her som har veldig, veldig, veldig lyst til å gjøre den introen jeg snøyt dere for nå. Jeg var en total egoistisk handling, men nå skal dere i hvert fall få lov til å gjøre en intro på noe som har med ski å gjøre. Jo, men aller først så skal vi ta den utroen, tenkte jeg vi skulle gjøre da, for nemlig fortelle hvem det er som har vært med og spilt her, fordi på keyboard så satt Birk Gjermundbo. På han som i neste nummer skal spille sax, så heter han Jon Henrik Rubak. Og så har vi bassisten, som heter Ole Martin Solberg. Geir Strande Sørist var mannen som satt bak slagverket, og på gitar så hørte vi Johan Kjørstad, og så var det da Nicoline på sang. Og Jon Henrik var jo også da selvfølgelig en av disse kaffekopp-gutta. Har ikke hørt om rulletekst, du har det der. En som kanskje ikke er like flink til å spille på kopper, men som i hvert fall er god til å smøre ski, er Bård Jørgen Elland. I dagens leksjon har jeg fått med meg Frank Tore Berntsen, fordi vi skal se litt på festesmøring og valg av ski for klassisk. Ja. Og da vil jeg starte med å si at vi har en skøyteski og en klassisk ski. Skøyteskia så har vi jo glidet hele skia før. En klassisk ski, da har vi en festesone som går fra hælen til ca. 30 cm foran bindingen. Som du gjorde på skøyteskia, så glider du foran og bak på en klassisk ski. For å finne festesoner på skia di, så kan du enten få en butikk, eller du kan sette skia, stå på skia på gulvet på stua og føre et papir foran og bak. Da har du en indikert festesone. Ja, vi har funnet festesoner. Hvordan begynner vi da å legge feste? Da visste du en tidligere opptak her at vi hadde kork med et sånt pussepapir på, eller om det var bare pussepapiret. Og så har jeg merket min festesone foran og bak, så jeg kan begynne å pusse den ned og få den glatte flata til å ikke bli så glatt lenger. Få hår ifra skia. Da limer vi fast festeboksen mye bedre. Hvor stor grad skal du ha på papiret? Det kan ha 100-120. Det kommer an på hvor hardt det er i snøen. Er det veldig skarpføre, som det er mye nå ute i påska, så kan du bruke opp til 80 papir også. Vi har festebokser. Der er det også et ganske stort arsenal av det. Du kommer veldig langt med en rød og en blå. De blå går ofte da ned til det står her, på denne står det minus 2, minus 10, men når det kan gjerne gå på til minus 20 også. Når jeg starter å legge en festeboks utifra merkingen som jeg har fått i butikken, så legger jeg det første laget helt ut på hver side. Hvor tjukt skal laget være? Det er mange som spør om. Det er som her, så dekker det veldig godt den selve svarte såla. Korke godt inn, både inn i midtranda og ut på siden. For jevne, fine drag. Det er det første laget. Hvor mange lag pleier du å legge? 4-5 lag. Ja. Første laget så la jeg det helt ut. Andre laget legger litt kortere. Tredje laget enda litt kortere. For skia er høyest i midten. Da danner vi det mange har hørt om, en pyramide.
Like tjukk lag en gang til. Skal det alltid være like tjukke lag, eller skal de lagene være litt tyngre etter hvert? Du kan gjerne legge like tjukk lag hele tiden. Jeg sitter her og koser meg med sjokolade, ja, mens dere har sett hvordan Bård Jørgen har lært dere å... Og Frank har lært dere hvordan man skal legge på festesmøling, og det jeg ikke var klar over, det var at man skulle legge på forskjellige lag i en sånn pyramide. Det kjekt å vite, og så bruker man faktisk sandpapir under skia for at smølingen skal, det gjelder å svelge unna her sånn, for å sitte på den måten, så at smølingen skal sitte bedre, og det var interessant. Da skal vi ha svarene på påskekviss nummer 3, og så skal vi kåre vinnerne, og det blir en litt spennende seanse. Nå skal vi se om vi kan få opp det her. Vi skal altså ha da, det var ganske mange spørsmål som vi skulle fram til, og hvis vi begynner med det første, så er det et velkjent syn i Bergen og alle andre steder når det regner, og da snakker vi om 7 bokstaver. Og det hadde svaret paraply. En øy som ligger midt mellom Sverige og Finland, vi er altså på oppgave 2, men som strengt tatt ikke tilhører noen av dem, 5 bokstaver. Ja, hvilken øy var det? Det var Åland. Populær påskemoro for store og små, 6 bokstaver. Og den var jo veldig enkel, den går rett og slett i sik-sak. Svaret var slalom. Yes. Så er det en western-serie fra 1955 til 1975, blant annet James Arness, Amanda Blake og Burt Reynolds. Og der husker jeg spesielt godt Festus. Den heter på norsk Kruttrøyk, på engelsk eller amerikansk Gunsmoke. Så skal vi over til en liten gnager med smak for gode nøtter. Det var 5 bokstaver, og det er selvfølgelig ekorn. Ja da. På grensa mellom kommunene Surnadal og Rindal i Møler og Lomsdal finner vi dette fjellet. Og det er hele 10 bokstaver. Hvilket fjell var det? Og det var Trollhetta. 643 meter over Bergen finner vi dette fjellet, som er det høyeste av de 7 fjellene som omgir byen. 7 bokstaver. Det er selvfølgelig Ulriken. Og den nest siste vi i utgangspunktet skulle spørre om, langs Bergensbanen fra Haugastøl via Finse, Hallingskeid, Myrdal og ned til Flom, så finner vi denne velkjente veien, og den heter så mye som Rallarvegen. Se det. Og løsningsordet, det er et meget kjent begrep, nemlig påsketur. Og vi hadde selvfølgelig en del vinnere her også. Vinnerne av et weekendopphold på Berge Hotel på Beitostølen, det var Jon Terje Clausen fra Lillehammer. Berghavsjakka, som var en annen premie, det er Geir S. Syrist fra Hønefoss. Og fra Åmått finner vi Birk Gjermundsbo, som da vant vikingsko. Ja, det var påskekonkurransen vår det. Vi skal ha en bitte liten pause, og da kommer den nye utgaven, altså påskekviss nummer 4, med ingen ringere enn den godeste Roar Olsen, og så ses vi om litt igjen. Og da skal det bli litt fart og moro her. Vi ses om litt. Gamlestølen i Valdres er et av de fineste fjellområdene i Norge. Her i hjertet av Sør-Norge ligger fjellidyllen hvor du kan få oppfylt hyttedrømmen din. Jenter, jeg er instruktør på Jenteviken på Hafjell, og dette er ikke bare for proffer. Jenter, det er lov å ta seg en pust i bakken.
Men på Jenteviken blir det skikkelig fart også. Påskekvisten er i gang, påsketeve er i gang, og du sitter klar med papir og blyant, og vi skal i gang med dagens oppgave. Vi skal finne et kjent område som i løpet av påsketeve-tiden har blitt nevnt mange, mange ganger, men dere skal få hjelp til dette her også. En forlystelsespark som ligger på Innlandet. Hvor er stedet? Før inn navnet, og du får etter hvert det riktige svaret. Nå skal vi i gang med en tradisjonell skibekledning. Ja, er det noen tvil om hva det kan være? Du skriver inn, og du begynner å nærme deg avslutningen etter hvert her. Nå skal vi ut på landet. Der ser du noe godt og velsmakende. Og hva er navnet på det kjøttstykket fra denne sauen? Nå er det spørsmål. Hva er det som varer helt fra og til påske? Tre bokstaver. Enkelt og greit. En tur ut i skogen. Nå er det navnet på skogens konge vi skal finne. Hva er det du bruker i matlagningen, men også tar rundt halsen når du har vunnet et eller annet løp av en eller annen slags? Hva er navnet på denne spesielle krydderet? Så er det 13. desember plutselig, og det er en spesiell dag hvor barnehagene over hele Norges land de feirer. En tradisjonell skikk som kom fra Sverige, og hva er det vi spiser nettopp den 13. desember? Nå har du faktisk fått svaret på dagens påskekviss, så send inn, og du er med i den store, fine trekningen. Svarene sendes til paske-tv@webtv.tv eller sms påske til 2105. Jenter, jeg er instruktør på Jenteviken på Hafjell, og dette er ikke bare for proffer. Jenter, det er lov å ta seg en pust i bakken, men på Jenteviken blir det skikkelig fart også. Gamlestølen i Valdres er et av de fineste fjellområdene i Norge. Her i hjertet av Sør-Norge ligger fjellidyllen hvor du kan få oppfylt hyttedrømmen din. Fra før, og jeg blir i hvert fall ikke noe mindre feit av dette her. Sånn. Det er sånn, jeg har noen ting at jeg har en kropp som er skapt for og av kake. Ja, nettopp. Hva skal jeg gjøre med det, da? Begrense antallet, kanskje? Si det en gang til. Begrense antallet litt, i hvert fall. Prøv en gang til, og så sier du litt mer høflig. Kanskje du skal vurdere å ta noen færre, bare? Ja, hvorfor ikke det? Ikke slutte helt. Hvorfor ikke det?
skal kose seg litt i ungdommen, som ja, det heter. Ja, man må kose seg litt. Du er en av våre treningseksperter. Du har kommet opp på fjellet i dag. Ja. Fargerik og fin. Og, ja da, ja, pynta meg litt. Som er sol. Ja. Som bra. Ja. Og så skal etterpå, så skal du aerobifisere. Ja. I hvert fall gjerne. Ja. Ja. Og vise dem litt småting som hva de kan gjøre hjemme. Og litt senere i uka så skal vi kjøre en helt treningssesjon med deg, så folk virkelig kan få lov til å være med litt, og ute i stuer og ute på hoteller og hvor det enn måtte være. Absolutt. Men hvor viktig er det egentlig å ikke bare spise muffins, for å si det sånn? Det er jo viktig å være i bevegelseaktivitet, så mye som mulig egentlig. Være oppe og stå, sitte mindre, og vi sitter jo for mye, alle mann. Samtidig så er jeg litt opptatt av at man ikke skal, trenger ikke være så alt for ambisiøs, men at å gjøre litt stadig vekk er bedre enn å skulle gjøre de her store stuntene som kanskje man gruer seg så veldig til. Så jeg tenker i hvert fall for alle de som synes at det der med trening er litt trøblet å komme i gang med, så tenker jeg at det er viktig å starte litt pent og ordentlig og ta det litt piano til å begynne med. Jeg har en sånn liten regel på det. Jeg har vært tynn og slank og veldig rask en gang i tiden. Du trodde ikke det, nei. Men i hvert fall, jeg har en sånn regel om at det er ingen skam å ta det rolig nok. Nei, det er noe med det. Mm. Altså, selvfølgelig skal man ha en flott treningseffekt og rask fremgang, så må man jo kline til. Og da koster det litt svett og litt høy puls og sånn. Jeg tenker at til å begynne med, i hvert fall, hvis man skal starte med trening, så handler det om å bare komme seg litt i bevegelse. Og det var det jeg tenkte vi skulle gjøre litt i dag. Vi skal være litt i bevegelse, for det er overkommelig for alle. Og så kan vi heller kline til litt mer etter hvert. Det gjør vi. En som har klint til i mange år, som er fortsatt ekstremt sprek, selv om den er rundt, ja, den er vel en 3-4-80 år, tenker jeg, Mathias Lillheim nå. Det er Olympiatoppen. Nei, ikke fullt så ille. Men han er en av våre beste menn på styrketrening. Han har vært med oss i hele påske-TV og gitt dere gode tips. Her er han igjen. Da er det på tide med en øvelse for baksiden. Ryggen er hovedmålet. Men vi skal også ha en variant av øvelsen som tar tak i hamstrings, eller baksiden av låret. For å gjøre øvelsen tyngre for deg som trenger det, så introduserer vi en liten vekt her. Dere kan bruke en vanndunk eller en ryggsekk fylt med ting og tang som måtte finnes på hytta. Belasting kan være nødvendig for å få optimal utnyttelse av øvelsen. Utgangsposisjonen er en strak plankekropp med beina eller hælene plassert på den kassa her. Du kan bruke en høy stol eller andre ting du måtte ha på hytta di. Selve øvelsen handler om å bøye rolig i hofta inntil rumpa toucher bakken eller gulvet, og så presse opp igjen tilbake til utgangsposisjon. Rolig ned, rolig opp. Kjenn at ryggen får jobba, baksiden av låra jobba, og kjenn også at magen hjelper til med å kontrollere bekkenet ditt. Blir øvelsen for lett, så henter vi fram den belastningen vi har funnet, legger den på hofta, og fortsetter. Får du litt mer utfordring. Vil du la hamstrings eller baksiden av låra jobbe enda mer, så flytter vi ene beinet ut av kassa, slik at det blir en enbeinsversjon. Strekker. Nå kjenner vi at baksiden av låret virkelig får utfordring. Her er det bare å finne din belastning, din måte å gjøre det på, som gjør at din kropp blir utfordret maksimalt. Det er litt grått på Beitostølen, og vi ser sola så vidt igjennom her, sånn, og det betyr at det er ikke ekstremt varmt. Vi har hatt veldig, veldig fint vær i dag, så vi har vært heldige så langt, men vi er i hvert fall enige om at skiføret, det er fortsatt blått på Beitostølen, og det sier jo litt grann. Da vi var og filmet disse hundetipsene, der var det grønt. Her er Katarina Steinmo og Hayden. Å lære hunden stå kan også være en veldig smart ting. Ofte så er det vanskelig å få hunder til å vende fokus bort fra det de møter på stien eller på tur. Da kan det være lettere å få dem til å stoppe opp og bare stå rolig til du kommer fram og kan sette på lina. Nå skal jeg vise dere hvordan jeg begynner innlæringen av stå. Da lærer jeg først hunden til å reise seg opp og stå på fire ben. Da bruker jeg, ja, han har jo gjort dette her mange ganger før. Kom. Der. Sitt. Bruker jeg kun en finger hvor jeg hjelper han opp under magen. Bare toucher så vidt det er. Stopp. Fin gutt. Får han maten når han står i ro.
Ja, det var et lite tips hvordan du skal lære bikkja di stå. Og det enkle metoder som Katrine viser dere her. Jeg har vært så heldig at jeg har truffet 7 markante menn. I programserien Mann til mann har vi i dag lagt ut programmene på presidenten i Norges Røde Kors, nemlig Sven Mollekleiv. En person som jeg aldri noen gang har klart å finne noe gærent om eller med. Idretten en veldig viktig del av mitt liv. Jeg genuint interessert i selve idretten. Jeg har stor glede av idretten. Jeg av de som, man sier at du finner aldri en lykkelig jogger. Altså, de ser så alvorlige ut og sånn. Jeg smiler når jeg løper, for jeg koser meg i bevegelse. Jeg synes det enda mer spennende når jeg kan gjøre ting sammen med andre, utvikle lagspill, og så synes jeg det moro å jobbe med prestasjonsutvikling. Det bør ikke bare være i forbindelse med at jeg har hatt gleden av da jeg var manager for hockeylandslaget i 89 og vi rykket opp i A-serien, eller var styreleder i Vålerenga da vi vinner i tippeligaen, eller har fått vært med i fotballforbundet liksom, og følge med også i tankesmia til Drillo, men like mye når jeg har vært trener for aldersbestemte landslag eller aldersbestemte lag for jenter oppover, for å se hvordan man utvikler seg og gleder seg over å mestre og få dette til. Ja, det var en mann det, som virkelig har fått sett masse elendighet, og han forteller i dette programmet at når han kommer hjem til familien sin, så han overlykkelig over at vi har det såpass godt i Norge, og det har vi stor grunn til. Hans organisasjon, de har jo vært sterkt delaktig i disse sendingene, og vi har vært en liten tur på Golsfjellet, hvor vi har filmet ganske mange korte reportasjer som gir dere gode tips når det gjelder ferdes i Påskefjellet, og her et av de. Men Lars Petter, skal du i badstu? Det skal jeg ikke. Når man ute i skogen, så må man ta og bruke det man finner. Og nå ligger det en kar oppe i skiløpet her, som har brekt armen sin. Da har jeg spikket ferdig. Jeg finner fram 2 bandasjer, og jeg finner fram en pasient. Dukket tilfeldigvis opp. Kunne gjøre det på ski. Hei, hvordan går det med deg? Ikke så veldig bra, da. Har du vondt i armen din? Ja, men da skal vi hjelpe deg med det. Ja. Det jeg, jeg skal støtte opp armen litt her. Ja. Ja, okay. Ja. Det gjør litt vondt, da. Ja, men du får hjelpe meg litt, grann, ja. Siden det bare er oss to her nå. Ok. Så skal jeg legge på bandasje. Vi har jo vanligvis med oss ordentlig spjelkeutstyr når vi ute. Men hvis dere ikke har det, sannsynligvis ikke, så dette her en ganske god erstatning. Du må heller ikke ha en bandasje, men du kan rive opp en gammel t-skjorte. Da har kona di enda færre klær å vaske. Break a leg! Når man har med små barn å gjøre, nå har jeg datter på 9, og du har 2 barn på 6 og 8. Ja. Ja. Så kommer det mye rart. Da kommer en del, og det kommer masse morsomme kommentarer. Har du en god historie fra dine? Den kom på sparket. Den var veldig på sparket. Får jeg ta den eller Mio? Fra du var 3 år? Nei. Jo. Mio, bare lukk igjen øra, du. Så hører du det ikke. Sånn, ja. Da kan du ta den. Nå har vi lukket igjen øra. Da tar vi den. Ja, min lille gutt var 3 år, og vi startet morgenen sammen. Litt trøtte begge to, og så ser han opp på meg, og så sier han, «Mamma, har du ikke sminka deg i dag?» Så sier jeg, nei, jeg har ikke rukket det enda, sier jeg. Og så ser han opp på meg, så smiler han pent, og så sier han, gå smink deg du, mamma, du penere da. Hva skal jeg si nå? Jeg tror han hadde rett, så det helt greit. Nei, han har ikke rett på noen som helst måte. Men det litt av det vi har gjort. Vi har tatt en tur ut på beitestølen, og så har vi truffet barn. Og det helt klart at da kommer det masse morsomt, se her. Nok en dag så har vi vært ute i bakken for å høre litt hva barn mener om påsken. Og i dag så lurer jeg på hvem påskeharen er. Hva tror du påskeharen gjør i dag? Legger godteri i påskeeggene. Og gjør seg klar til å dele ut. Han betyr
at man får påskeegg. Og det er vel han som lager påskestemning, da, vil jeg tro. Han hopper rundt og slipper egg, som man skal prøve å finne. Og der er det godteri oppi. Han er snill, tror jeg. Og så er det veldig fint at han finnes, da. Mm. Hva tror du påskeharen gjør nå? Ja, jeg har ikke peiling. Legg godteri rundt i hus. Lage påskeegg. Tror dere på påskeharen? Ja. Nei. Jeg lager sikkert påskeegg til påskeaften. Ja. Han legger egg. Og er snill med barna. Og ja, så vet jeg ikke så veldig mye. Han legger egg, det gjør påskeharen, og det er greit å vite. Vi skal ha et fantastisk band, som du hørte i sted, og som låter helt vanvittig bra, disse ungdommene fra Hønefoss. Ikke så veldig kjente, men det er bare et tidsspørsmål. Dette er Jazz Crimes Nok en gang. Vær så god. Pourquoi te cacher?
det kan skje. Pourquoi det kan skje. Dette er virkelig... Og vet du hva? Dere må stå der. For dere skal være med på neste nummer, bare så dere vet det. Men det er uten sang. Vi skal kompe, og så skal hun i utgangspunktet... Er det går greit, ikke sant? Dere spiller bare kompe. Du får ikke lov å synge, Nicoline. At her går det streite beskjed, for nå skal vi ha ordentlig regi uten å ha regi her. Så når hun setter dere i gang, da skal hun begynne å fortelle folket hvordan man skal trene. Og dere skal spille så vakkert. Ja, det skal dere gjøre. Men det som er litt av greia, det er at vi er jo faktisk ferdig når Clarissa på en måte får fart på kroppen så også sånne colaflaskekropper som min. Rett etter sendingen så kommer påskekvissen igjen, og så kommer premieren på programmet med Sven Mollekleiv, Mann til mann. I morgen tidlig, klokka 09.00, så har vi skirapport. Og så er det trafikksendinger hele dagen, helt frem til vi skal ha afterski på eftermiddagen. Så vi skal holde dere oppdatert med hva som skjer i utfartstrafikken. Men da er det bare å sette i gang. Dere begynner å spille. Og så skal vi høre hva Clarissa har å gå på. Vær så god, folkens. Dette er høyst improvisert, men vi får se hva vi får til. Da er vi klare! Kjør på! Herlig, dere. Vi setter oss litt i gang. Bøyer i knærne og løfter. Ta med armene. Strekk deg opp. Få fart på de store muskelgruppene. Ta med litt balanse. Kommer opp på siden. Ned og opp. Kom igjen, folkens. Kom igjen. Ditt. Hvor er det vannet? Kom igjen. Hvor er det du blir med litt? Kom igjen. Ja, kom igjen, så blir vi med på meg. Fint. Vi skal trå fra side til side. Kom igjen, da. Lange skritt. Skal vi i hvert fall danse litt? Kom igjen, da. Ja, det blir litt liv her. Og vi får flere hit. Kom igjen. Rulle på skuldrene. Kom igjen. Roer. Ja, så danser vi. Ja, litt liv på dere her. Fint. Ja, ja. Store bevegelser. Kom igjen. Kom igjen. Kom igjen. Opp armene. Kom igjen. Ja, ja. Alle sammen også har litt liv på dere da. Kom igjen. Det er klart at det er vanskelig å trene til sambandmusikk. Uten å gjøre litt samba, så vi jobber litt opp og ned. Fart på setemusklene. Skyver ifra. Opp igjen. Hold det litt lengre. Alle sammen! Kjempefint! Flinke dere var!